Hei alle sammen. Vetti, husker dere at vi har vært og sett på hønene? Noen av oss har vært og sett på hønene. Det var i høst, og da var de ikke så store. Men nå har de blitt store. Og så tenkte jeg de skulle få være med meg og skjære litt på dem. Har du lyst til det? Og her sitter vi oppå vadlet sitt. De liker å sitte litt høyt. Det en høne. Nei, slutt, hanefar. Nå driver han og hakker meg litt på leggen. Nå er det ganske gjørmet inni her, altså. For her har den gått i vinter. Se, hanefar, han har svær hanekam. Og så har han sånne fine fjør bak. Som henger litt ned, for det har ikke hønene. De har bare sånn kort rumpe som står litt rett opp. Men hønene har også sånn kam oppå huet sitt, sier de det. Oi, nå har det kommet flere. De er litt nysgjerrig, da. Der sitter det to høner og titter. Og så er det to høner til. Og to høner til. Og så hanefar. Men jeg lurer på om det har kommet noe egg. Det skal vi gå og se. Men se her. Her var det egg. Ser dere? Oi, det var mange egg. Så liker de å legge egga sine i samme kassa. Trodde dere kanskje at alle egg var hvite? Det er de ikke. Skal vi se. Her er det et grønt egg. Skal jeg ta med inn og vaske litt? Og så er det et brunt egg. Og så er det noen som er veldig fine. Se her. Det er helt turkis. Tre egg. Skal vi se. En, to, tre. Oi, to turkise til. Og her er det enda flere, vet du. Oi, et turkis og et som er grønt med litt prikker. Et grønt og et brunt. Oi, her er det et som er litt gjemt. Det var grønt. Skal vi telle dem sammen? Klarer dere å telle hvor mange egg det er? Hvor mange klarer du å telle? Jeg ser to brune og fire grønne og en, to, tre, fire turkise. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, ti. Ti egg! Åh, kan jeg lage pannekaker eller vafler? Da må jeg lukke igjen her, da. Så... Nei, der lå det et egg til. Se! Se! Der var det et til. Åh, et brunt til. Da må jeg lukke igjen, så ikke de kommer ut her. Se.
Nå hanepar, han vil passe på litt. Ser dere de halefjærene hans? Som er så lange så de bøyer seg litt nedover. Ja. Oi, oi, oi. Kan vi gå litt nærmere? Kan vi se på den? Hei, hanefar! Hei, hanefar! Oi, oi, oi. Nå lurer han nok på hva som skjer, for han pleier ikke å bli filmet så mye. Så fint at dere ville være med meg og se. Ja.